배우로서 성공 가도를 달리고 있지만 무대 공포증이라는 어두운 그림자를 안고 사는 주인공 노라. 가까스로 진정이 됐나 했더니 다른 사람의 삶을 연기하는 배우이지만 노라는 정작 자신의 삶 속에서는 단 한순간도 편안한 배역을 맡아본 적이 없습니다. Vi har 20 sekunder. Er du klar? 관객의 박수갈채 속에서도 그녀는 늘 질식할 것 같은 고립감을 느낍니다. 어머니 장례식, 동생 아그네스, Sa vi skulle bestille catering? Nei. Det blir jo bare stress. 혈연이라는 끈끈함보다 오랜 시간 쌓여온 서먹함이 더 짙게 배어있죠. Mamma, kan jeg få mer kake? 십수년 전 집을 나갔던 아버지 구스타프, 한때 시대를 풍미했던 영화 감독이었죠. Visste du det? Nei. Eller jeg sa jo når det var og sånn, men 가족이라는 무대에서 예고 없이 퇴장해버렸던 아버지. 자매에게 아버지는 이름만으로도 상처인 존재죠. 그런 아버지가 이 집을 영화 촬영지로 쓰기로 합니다. Jag tänkte just på dig. Jag har något att berätta för dig. Det är på tiden att vi sätter oss ner och pratar, du och jag. spør om huset og hva han tenkte å gjøre med det. Hva da? Det er han som eier det. Litt med de pengene, med tanke på renta og sånn. Du tør aldri snakke med han om det. Nei vel? Nei. 서로 다른 방식으로 상처를 기억하는 언니와 동생. 예술이라는 명분을 들고 돌아온 아버지. Dokumentär visas runt omkring och 노라에게 주연을 맡아달라는 제안을 하죠. filmen handlar om en ung kvinna, en ung... Jag vill att du ska spela huvudroll. Jag skrev det till dig. Det är bara du som kan spela det. 당혹스런 제안에 황당해진 노라. Men du har ikke sett meg spille Jag kan se en skådespelare i 2 minuter. Det är bra eller ej. Vi ska filma i vårt hus. huset vårt. Jeg skal ikke være med på det her. Vi kommer ikke til å jobbe sammen, pappa. Men vad fan, läs det bara så ringer jag dig. Slutt å ringe. Jeg hører at du er full. Slutt å... Jävla Nora, läs den bara. Det kommer ikke til å bli noe av uansett. 자신의 재기작을 위해 딸에게 주연을 맡아달라는 무리한 부탁이었죠. 오래전에 만든 영화의 시사회가 열리고 할리우드의 톱스타 레이첼을 감동시킵니다. I think that everyone here wants to... Will we see another... Well, I hope so. Thank you for coming. It's a masterpiece, really. I wish I could make films like you do. You working on anything new? No, I thought I wanted Couldn't get the money. something like that. It's very nice to meet you. 조카와 행복한 시간을 보내고 있는 노라. 내면의 공허함을 배우라는 직업으로 채우려 했죠. Hva er det? 동생 아그네스에게 언니 노라는 서로의 고통을 증언해 줄 수 있는 유일한 존재이기도 하죠. 아버지에게 소유권이 있는 이 집, 딸들에게 이 집은 아버지가 부재했던 외로운 공간일 뿐입니다. 아버지의 대본이 놓여져 있는데 레이첼을 집에 데려오는 아버지, Rachel Kemp. 서둘러 빠져나가는 노라. 아버지가 딸 대신 캐스팅한 인물은 레이첼이죠. This is crucial. The expression she has here. 묘한 긴장감이 도는 부녀 사이. 레이첼의 등장으로 시선을 한 몸에 받게 된 구스타프. 아무런 예고 없이 가족이라는 무대에서 퇴장해버렸던 아버지. 이제 와서 예술이라는 명분을 들고 돌아온 것이죠. Hvordan går det med filmen, da? Hvordan er det å jobbe med Rachel Kemp? 아버지를 증오하지만 예술적 세계관은 공감하는 딸. Ni två är ju det bästa som hänt. Skulle vært der litt mer, da. Här i familjen är alla arga på. Ni två blir ju så bra nå. Du kjenner oss jo ikke sånn egentlig, da. Ja. Men det är så jävla... Det är inte så lätt att älska någon som mycket ilska i sig. Behöver någon att bry dig om barn eller något. 여전히 달라지지 않았던 아버지. 노라는 계속해서 혼란스럽습니다. 레이첼과 본격적인 대본 리딩을 하는데 I had this kind of crisis. I had this kind of crisis. I sat down on the floor. I want a home. 특유의 화사함 뒤에 숨겨진 배우로서의 고뇌. 남의 가족사 한복판에 들어온 관찰자의 시선을 완벽하게 소화해냅니다. Could I ask about your mother? Oh, this is not about my mother. 사실을 부정하는 구스타프. 한편 아그네스는 할머니의 비참했던 과거를 도서관의 역사 자료를 통해 절감하게 됩니다. You seem a little distracted. A bit tired. 시나리오 리뷰가 한창인데 드디어 감독의 딸과 마주하게 된 레이첼.
Why didn't you want to do the role? I can't work with him. We can't really talk. But he wanted you to do it. I don't know. He made a mistake. I don't want to disappoint him. Very difficult person, really good director. And he sees something in you. 레이첼로 인해 오히려 자신의 트라우마를 객관적으로 받아들일 수 있게 된 노라. Går det bra? Ja, det var ikke svart på telefonen. Jag avlyssnar föreställningen för bara... Så att Erik kan öva på de engelska replik. När du spelar i min... så blir det vackraste. Jeg vil ikke at Erik skal spille i filmen. Du fikk meg til å føle meg som verden. Var du bare borte igjen, så... Jeg forstår ikke. Så nær og ekte, og så bare forsvinner verdens viktigste. Läs det. Å, herregud! Jeg bryr meg ikke! Jeg bryr meg om Erik. 아들의 영화 출연을 거부하는 아그네스. 자신의 아픔이 아버지의 카메라 렌즈를 통해 미학적 대상으로 전락하는 걸 견딜 수 없기 때문이죠. 하지만 아버지의 대본에 푹 빠져버린 아그네스. 지독한 혈연의 굴레에서 진정한 자신을 마주합니다. 갑작스런 레이첼의 방문. Make a cup of tea. You don't want to do the film anymore. No, I don't want to let you down. It doesn't feel right for you either. Me doing this film. I'm sorry. I let you down, Rachel. I'm sorry. Most actors would do their role if it felt wrong. Just leave and sort it out. When you came here, you're a good person. 가짜 연기를 통해 진짜 진실을 찾으려 했던 레이첼. Please don't look back as a failure. You're a great actress. 생각지 않던 난관에 좌절하는 구스타프. Sorry at jeg bare kommer som jeg... Hva skjer da? Er du syk, eller? Nei. Kranglet med pappa i går. Jeg vil at Erik skal spille i filmen, og jeg vil jo ikke det, ikke sant? Men så leste jeg manuset, så var det bare skikkelig fint. Det var helt sånn annerledes enn det. Jeg vet at du ikke vil ha noe med det å gjøre, men jeg vil at du skal lese det, for jeg følte liksom at det handlet om deg. Jeg følte at alle hadde skrevet til deg. Det handler liksom ikke om moren hans og sånn. Det er litt overskrevet, men... Litt som å ha kjærlighetssorg og... 아버지의 대본은 잔인했지만 그 안에서 정서적인 가치를 들여다보는 노라. Fortalte du selvmordsforsøket mitt og sånn? Nei. Jeg tenkte jo det samme. Det er blandet inn mye... Det er en ganske stor forskjell på hvordan vi... Ja, du og deg. Jeg vet du tror at du ikke kan... Var jo der for meg. Og mamma var sånn... Du vasket håret mitt. Det må jeg... På skolen. Jeg følte meg trygg. Jeg elsker deg. Jeg elsker... 폭음으로 병원 신세를 지게 된 아버지. Sitter det greit? Underbart leende. Åh, fy faen. Har du noe bedre? Champagne? Ja. 노라와 아그네스 그리고 레이첼이 머물다 간 이 공간. 과연 예술이 가족의 상처를 치유할 수 있는지 영화는 이 지점에서 묵직한 질문을 던집니다. Er det filmmusikk? Hva er det? Jeg er rett på mobilen. Tack. Perfekt. 결국 노라는 아버지의 카메라 앞에 서게 되죠. 그것은 화해라기보다 오랫동안 외면해왔던 자신 안의 결핍을 직시하려는 처절한 선택에 가깝습니다. 센티멘탈 밸류는 결국 한 여성이 자신의 고통을 타인의 시선에서 되찾아오는 과정을 그린 치열한 기록입니다. 혹시 여러분을 아프게 하는 기억이 있다면 그것을 정면으로 상대할 용기가 있으신가요? 시네브로였습니다. 고맙습니다. 영화보다 재밌는 시네브로.